liv. Ja. En ting jeg har tenkt på. Hvis noen trykker en bok på latin I skogen, og ingen leser den, finnes den da egentlig? Det jo litt sånn med bøker at, at hvis de ikke leses, så, så det jo bare en halv med papir. Ja. Det jo et poeng at det 500 års jubileum I år for den første trykte boka. Det gått såpass tid, ja. Jeg har jo hatt bok lenger enn det, men det jo liksom håndskrivebøker og... Bøker som var risset. For eksempel. Og ristet. Mm. Folk gikk rundt, de hadde ikke notatbok, de hadde notatstein, gikk rundt og ristet litt runer, må huske. Det veldig tomt. Det. Mer fluesopp. Så trykt bok, da snakker vi sånne løse typer, sånn I kasse. Ja, ikke sant? Og trykt, liksom med trykkpresse. Ja. Men det de der bøkene oppe, det Nidaros. Mm-hmm. Det bøker til å bruke i kjerka. Ja. Ja. Men så har jeg lurt. Altså, vi sier at vi har hatt bok I Norge, trykt bok I Norge I 500 år, men hvem vi? Har vi? Vi har ikke hatt bok. Ja, det et godt poeng. Ja, ikke det store vi. Nei, fordi det var jo det var liksom erkebiskopen som bestilte den. Så presten står der mm-hmm. og leser fra en bok. Mhm. På latin, et språk som, som menigheten ikke kan. Jeg ser masse upraktisk med det. Altså hvis budskapet skal ut på en måte, mm. så tenker jeg litt teit å bruke et språk ikke folk kan. Ja, men det jo fint å få brukt latin da. Jeg leste jo for unga da de var små, på latin, leste på senga. Ikke sant? Og det tenker jeg de satte pris på, Knut. Ja, de sovne. Så jeg satte pris på det. Jeg tenker kanskje at det kan jo hende det var derfor folk gikk I kjerka og for å høre på prest, for å ta seg en liten powernap. Det var jo søndag, det var hviledagen. Sånn sett det jo helt greit, egentlig. Tenker du at du og på en måte prest hadde litt samme misjon, på en måte? For, altså, jeg bare mener at hvis du leste latin for barna dine, fordi da sovna de. Jeg tror jo at det som skiller meg fra prest, det at jeg går med skjorta rett vei. Åh! Oh. Ja. Men så begynner folk å lære seg å lese etter hvert. Og de begynner å lære seg på norsk, som den gangen var dansk. Og da vil jo folk etter hvert kunne lese bok. Og så får man hyller fulle av Camilla Collett og Morgan Cain. Men du, det lurer jeg på, for når vi vet at skriftspråk har eksistert så lenge, så det har jo eksistert lenge. Mm. Hvorfor kunne så få lese I 1519? Og hvorfor lærte de å lese etterpå? Folk lærte. Det vel å lese etter hvert, fordi at noen tenkte at det jo for gærent at man skal ha all denne kristendommen ja. som man bare hører om på søndager på utenlandsk. Og så etter hvert så finnes det kristendom på norsk, som altså dansk. Mm. Og så tenkte man, ja, men hvis folk har lyst til å slå opp I Bibelen eller katekismen mm. selv, på en hverdag, da det greit at de kan lese. Og da begynner man med konfirmasjon. Ikke sant? Og det egentlig en leseopplæring. Ja. Men jeg tror de var litt knegne med leseopplæringen den gangen, så da lærte liksom, ungdommen de lærte å lese litt Bibel, og litt salme og litt katekisme, men ikke noe mer. For da kunne de få skumle ideer. Ja, og det må vi jo si at de gjorde. Altså, se på hva folk leser nå. Mm. Det jo all slags shite. 50 Shades of Shite. Ja, den har jeg lest veldig mange ganger, for eksempel. Mm. Det hadde jeg ikke gjort hvis jeg ikke kunne lese. Men Knut, en bok en bok hvis det ikke en bok? Jeg mener at boka innholdet. For hvis du blir veldig sånn teknisk og sier det må være så og så stor, det må så og så mange sider være trykt på papir, da lydbok ikke bok. Jo, men det da må vi jo det få tilbakevirkende kraft på en måte. Ja. Fordi hvis en fortelling for eksempel fortalt I en vise da, mm. eller I en bare muntlig fortelling, det da, blir det en bok? Jeg tror vi må si at noe bok og noe ikke det. Altså, bok det både innhold og form. Mm. Sånn at, fordi at, hvis vi sier at alt før 1519, ja. Det også bok, folkeviser, beskjed, rissa I mark. Mm. Hvis det også bok, da kan vi jo ikke feire 500 års jubileum nå.